Så kan Brann bryte. Hva kan vi finne på her da, Bergensen? Han firer, da går med en gang! Og Ryan må ut og bokse! Kassor. En herlig ball igjennom, det blir farlig middelbart! Og Dingeland slår til corner! Kampens første corner kommer her. Så går den rett i blokka, litt kaotisk i boksen. Den her setter de fart. Ser børsting ut til høyre, så får avslutningen rett på Ryan! Det er sånn der piping fra Brann-svingen. Så som Sjur Terten Nilsen sier ifra. Så blir straffet her da. Du er oppe igjen da, børsting, men... Kommer Mølle Wolfe. Får gå veldig alene da. Til Van Bommel, som ligger på bakerste, og der! Fantastisk redning av Dingeland! Han kan Brann straffe dem knallhardt. Bård Finne klarer å beholde ballen, ser på målet, og så slirer han av gårde! Fint kampbilde etter det har blitt tvert for Brann. I boksen. Oh. Bård Finne! Den er skummel, den fra Finne. Tidlig i kampen. Børsting. Ser at den går... Sugawara går for den selv! Dyngeland. Med full kopp. Velger å skyte faktisk også der, og Ryan må ut i strekk. Og det unna. Akkel for den svalsklassisk keeperen, og her er det heller de som kan sette, og Dyngeland holder så godt på den. Det vitner om et lag som er i god form. Men her da står det fullstendig sprekker hos Brann, og Dyngeland! Sen gjør en strålende jobb, og så kommer denne, og så igjennom, og der! Så sitter den! Opp! Her er Lado, som velger å skyte selv faktisk, og det blir uhyre farlig! Igjen da, Lado prøver seg igjen, og Dyngeland må gi retur, og da glipper det! Igjen Lado som igjen velger å skyte, og igjen så er det altså Dyngeland som må slå den ut. Palle seg Knudsen inn. Da er det fulltall igjen. I det fire minutter gjenstår av ordinær tid. Rekker akkurat inn. Da gjelder det å henge med her, Brann. Blir blokkert, så er det livsfarlig som får den. Detaljer hos Brann, her kommer de, kan de få til noe helt på slutten da, Simba ute til venstre, velger å spille til høyre, og Ulrik Mathisen firer rett i blokka. Ei, da snur det, da er det Alstedt som kan straffe Brann, knallhardt. Firer da går også, tykker det!